up in the. Skal du ut nå, i dag? Hæ? I dag? Nei, jeg forhandlet meg til å gjøre bare jeg ser. Men det passer fint, det er bra. Var det kjæring? Ja, faen. Ja, altså. Kjæring om her. Nei, det er helt sant, altså. Han er... Men det som er ille, vet du hva det er, de skal sette på noen sånn bandasje på øya, og det må jeg ha på i 3 døgn. Det blir ikke noe dyrt på deg. Jo. Å, faen. Jeg kan, helikopter blir vært til penitentes. Det ble jo skikkelig som å ta vare på det. Da skal vi føre deg rolig, så blir det ikke noe sin. Ja. Skal du meg? Jeg ser du når du kjøper billige briller, vet du, Håkon? Ja, jeg vet det. Ja. Problemet er at jeg ikke brukte dem, tror jeg. Ja. Tror det ennå bare at de ikke brukte dem, ja. Ja, men altså, været ble dårligere og dårligere helt frem til mandag, og så blir det gradvis bedre og bedre. Men først på onsdag så har vi samme været vind som i dag. Altså, er det mer vind i morgen? Altså, helt mer vind i morgen, enda mer vind på søndag, enda mer mest vind på mandag. Og så er det litt mindre på tirsdag, og så er det samme som i dag på onsdag. Gikk det ikke ned til 40 på tirsdag, og så 30 på onsdag? For meg er ikke det så interessant lenger, da. Between 7 a.m. 8, at least, until you get to penitentes, my sister and the guys there will take care of him, but then he needs someone and decide when to go to Mendoza. Yeah, we are leaving here, I think. Du gjør for noe nå, Nå hiver jeg tot et sekk, Det er godt å bli kvitt dem. Du har gjort bedre arbeid. Ja. Det er fint. Så ble altså han Håkon bandasjert på øynene og blind i 3 dager. Og de her 2 speiderne våre, de måtte jo selvfølgelig dandere med KFM-merket på øynene og... Men han fikk så også han ut når han for av gårde. Jeg har fått smertestillen og sånt nå i går. Ja. Men det har gått hele natta. Jeg føler meg egentlig ganske god. Ja. Jeg tror det er på sånne steder hvor jeg har litt ansvar for mennesker, så tror jeg. Jeg tror det er litt overforsiktig, altså. Ja, det kan være. Ta den sikre veien i stedet. Maria? Si? Could I also have a cup of coffee? Bye, Hakan! Maria, it has been a very nice... Så var det å leie han Håkon på helikopteret, med typisk basecamp-bekledning, langundertøy og dunjakke, så ble han fulgt ut og flydde ut og i en fei der vi måtte traske av gårde i 35 kilometer, og en lang marsj på en 5-6 timer, så gjorde han det rimelig fort med det helikopteret her da. Så, men jeg tror nok det at han kunne ha valgt selv, så han nok ville gå sammen med oss. Det går noe bra her. Hæ? Litt neseblod på gangen. Neseblod, ja. Fy faen, det er så mye som en kjøttkake. Ja. Litt solbrenthet, ja. Ja, fy faen. Ja, det er endelig Håkon kommer seg går det. Da begynner vi å gå ut av parken. Her ser vi ned mot den gamle basecampen. Hola. Men her kommer Ole. Det er brått. Hvert skritt en lidelse. Vi er nå kommet frem til